Jeg har jo kommet hjem med en ulemi. Dette her er Stormfanten med Top Marius of the Week. Her har du Marius Rarius med hans råd. That's backfire da. All the great Mr. Marius med en back at it again med Toast Hansel. Dette er Delta-klippen, da. Åh, dette popshot, da. Dette quickshot, da. Marcellus, back at it again with those handsome. Toppel! Gud, kunne det vært bedre? Get it again with those hands, so... Det skulle du da! Stann! Blir bedre! That shot, though! Nå er det jo videomaker. Oi, med distraksjon så bare sier halleluja, så drar det. Oi, nå mister han veldig mange sjanser. På den junkraten der. Og der fant han en widow. Nå er det mer. Den shotto! Oi, hvordan tok jeg ikke alle? Back at the game with those widow. That pop shot, though. I've got you in my sights. Heroes never die. En til! Ulti party! Vi har gjort også! Rett et ult! That shot, though. Back at it again with Los Santos! Tenk på teamet sitt, som at ikke folk skal flyve der, siden alle sammen er nesten alle sammen her. Stopper han! Er det mer? Da sier jeg ha det, bra! Takk for oss! Bye!